Vi 12 spillere er vel mer enn nok. Er det 10 i forrige, så da slet jeg allerede. Ok. Så tar vi på autosyklus er på. Ok. Den. Da har vi russisk åpning. Veldig solid spilt av Christian G. Vi går hit, da. Her følges symmetrien til F4, F5. Ikke noe dårlig trekk, det. Så han spiller løper C5, det tror jeg er faktisk regnet for å være litt unøyaktig i denne stillingen her, fordi vi kan faktisk slå på E5 her. Vinner en sentrumsbonde, og når han slår tilbake, så spiller jeg D4 og vinner tilbake offiseren. Så jeg tror det er en mulighet hvit skal gripe. Få spille G3 og se om han fortsetter å følge symmetrien. Dit. Nå kan jeg slå den, men da får jeg springe C3 og spille på sentrum. Her har vi vanlig sicilianske åpning. Springe C3, forsvare sentrum. Dame A4, det er også kjent teori. Så han sluttet å følge symmetrien Namdalseid. Han satt løperen på E7. Istedenfor å sette den på G7. Vi får se hvor stor forskjell det er. Nå spiller jeg D3 og planlegger å spille kanskje springer D2 og spille på E4, prøve å ta sentrum. Springer F6. Dette kjennetegner klassisk siciliansk. Veldig populær åpning. Så han spiller D5 og gjør alt for å stoppe E4-planen, men samtidig så lager han et hull på E5, så jeg vet ikke hvor lurt det var. Kan jeg spille springe C3 og prøve å spille E4 uansett? Nå blir det Benko Gambit når svart ofrer en bonde. Kanskje en grei versjon for han. Han spiller dronning C2 og prøver å spille E4.
B4 sjakk er definitivt et veldig uvanlig trekk, og ikke et jeg tror det er bra. Fordi etter jeg spiller C3, så må jeg flytte løperen, og jeg tror jeg kan ta på E5 og stå bonde over. Tar der, vi tar sentrum. Oi, dame D4 har jeg heller aldri sett før. Svart pleier å spille løper D7 i denne stillingen her, for å komme seg ut av bindingen, men dronning D4 er kreativt spilt. Ser jo egentlig ikke ut som et veldig dårlig trekk, så rart jeg ikke har sett det før. Så tar der, så tar jo svart dronningen, og så tar han springeren. Ja, men det er kanskje det beste jeg har. Jeg løper her 7. Tar jeg der, så tar han der. Denne åpningen her kalles Maroxi når hvit setter seg opp med bonden på C4 og E4. Svart står litt passivt, men samtidig solid. Kjetil Stokke fra Bergen er jo stor ekspert på denne åpningen her, så han har jo lært mange i Norge å spille, i hvert fall. Husker jeg spilte jo den åpningen her selv med svart når jeg var mindre, på grunn av Kjetil. Og hadde en del gode partier i varianten, selv om hvit står en del bedre. Og den oppstillingen her var nok det som var mest irriterende for svart, fordi svart sliter veldig med å få motspill, og bonden på C4 og bonden på E4 holde svart litt en del nede, da. Springer G4 ser jeg virkelig ikke poenget med. Jeg tror selv pass hadde vært bedre enn springer G4, fordi hvis jeg spiller H3, så må han tilbake til F6, så ser ut som et idiotisk trekk. Kanskje han hadde håpet på å løpe C5, men da har jeg bare D4. Dit. Den prøver å spille på felle med løpsle F7 og springer G5. Springer F6 spiller han, men da står jeg bare bonde over, så det er jeg veldig fornøyd med. Han burde heller kanskje tatt på F2 eller noe sånt og prøvd å få bonden tilbake, men nå ser det vel ut som ser ut som en ren bonde.
dit. Trengte å rokere, men han kan kanskje prøve å spille springer G4 da. True den. Men da kan jeg kanskje spille løper G5. Jeg går for det. Spring G4, løper G5, true matt. Går dit. Dronning D3, dekke. Utvikle. E5 er poenget her. Hvis han slår tilbake, så slår jeg på F7, og han mister dronninga. Løper F5, ser ut som et dårlig trekk, fordi jeg får E4 med tempo. Og har et veldig bra sentrum. Løper F5. Kan spille den, legge press der. Eller så kan jeg gå dit og legge press. Vet ikke hva som er best. Kanskje gå dit. E6, bra trekk. Nå kan jeg ikke ta på F7. Så han så det. Rokade, eller han kanskje springer D4. Litt irriterende. Kanskje spille H3 og bare ta den løperen. Men da kan han ta og kanskje spille springer D4, så jeg er ikke helt sikker på det er så lurt. Så nå dekker han på E6. Hvis jeg spiller E5, så flytter han bare springeren dit. Det burde stå veldig bra, fordi løperen hans på C8 står veldig, veldig dårlig. Når man setter når man setter bøndene på den måten, på samme farge som egen løper, så blir den det er kjent som Stonewall-løperen, da. Den er veldig, veldig død, på en måte. Veldig vanskelig å få den i spill. Fordi den hele tiden må stå og forsvare her. Utvikle ser veldig logisk ut her. Løper F4. Han rokerer. Kan rokere. Jeg også. Ellers så kan jeg spille dame D5. Kanskje jage springeren hans. Men rokade ser logisk ut. Her. Så bare kjøre på. Går dit. Jeg tenkte at han kunne gjøre det. Da tenkte jeg å spille tårn 1. Sette press på springeren hans, så får vi se hva han gjør. Skal vi gå dit, eller skal vi gå dit? Det er det store spørsmålet. Det er kanskje ikke så mye å si. Tror jeg står bra der uansett. Løper F5, spiller han for å dekke der, men da tror jeg kan spille Springer D4, legger press på løperen hans. Da må han til G6.
Kan i hvert fall starte med det. Går dit. Til G5 eller til D2. D2 ser greit ut, og så spiller tårnet igjen etterpå E5. Her står jeg bare til vinst, bonde over og super sentrum, spesielt etter E4. Planen i sånne stillinger pleier å være å kjøre på et vis og prøve å matte den svarte kongen, men det er aldri så lett, spesielt når han har spilt løpet G4 og tatt på F3, fordi hvis jeg går dit, så hopper jo springeren hans plutselig til E5. Så han har ressurser. Springer D7, godt trekk, åpner for løperen. Den springeren der kunne du ikke bytte, for den må jo passe på den. Men det er et veldig godt trekk. Springeren går ofte til B6. Og står mye bedre der enn den gjorde på en måte på F6. Kanskje hit for å kunne spille B3. Få med tårnet. E4 eller springer D5? Må en moderator godkjenne meldingen i chatten? Det visste jeg faktisk ikke. Det virker jo litt strengt. Er ikke quizdagen, er ikke det Felix? Ja, det er Felix. Jeg tenkte meg det. Jeg husket navnet fra et sted, men det er jo Felix. Håper det står bra til med deg, Felix. Og altfor lenge siden. Håper vi ses snart. Jeg hørte fra Tom at du var i militæret. Eller at du studerte. Jeg møtte Tom på The Good Nights sjakkbar i Oslo. Faren til QuizDan. For ikke så lenge siden. Ah, ok, du studerer Kristiansand nå. Kult. Du får ta turen hjem snart, så må vi ses. Tårn D1 legger press på D6. Ja, vi bor fortsatt samme sted. Bodd der siden 2006, så må du absolutt gjøre. Bare å sende melding. Spille springer C5. Jeg tror jeg kan bare spille B4, fordi hvis han slår på E6 med springeren, så slår jeg med løperen, og så har jeg gaffel senere. Springer E5 ser bra ut. Løper E3. Ofte gjør man også A3 sånne stillinger for å få et felt for løperen på A2. Det ser jo fint ut. Springer C6. Dame 1. Så planen er dame 1, dame H4, F5, løper H6, sjakkmatt. Så lett er det.
DF-en var et godt trekk. Det hadde jeg faktisk ikke sett. Distraherer jo løperen, så hvis jeg flytter tilbake nå, så kan jeg kanskje slå på E6. Men jeg har vel kanskje ikke så mye valg. Kan hoppe inn der nå hvis jeg vil det. Eller bare kjøre på. Han dekker der, så jeg er litt usikker på hva jeg skal gjøre nå. Kanskje flytte dronningen over her og prøve å gjøre noe. Samtidig ikke så lett for svart her å finne på noe. Han står litt passivt. Nå kan vi hoppe inn der. Han truer å bytte springer uansett, så. Jeg er ikke helt sikker på det, Felix. Jeg tror 1500 er mitt ordentlige nivå. Jeg tror du overvurderer meg. Kanskje jeg er litt heldig med noen partier her, men jeg er sikker på at nivået ikke er høyere enn det. E5 ser greit ut, åpne for løperen. Gir jo han samtidig D5-feltet, men noe må jeg jo gjøre. Dame E2 er også naturlig trekk. Dame E2 for å true å få med tårnet til E1. Spiller D6. Kanskje han vil spille opp i G4, så jeg stopper det. A6, B5. Løper E3, kanskje. Få med tårnet. Ser ut som en veldig bra stilling for meg. Jeg burde ha potensielt angrep her, og har også løpbare, så svart står ganske passivt med brikkene. Her så har svart spilt ganske bra. Det er likt med materielt, og jeg har ikke fått ut de her heller, så ser ut til å bli et vanskelig parti. Springer D2 kanskje til F3. Dronning F3. Kanskje til G3. Plasserer den litt bedre felt. Så han spiller springer H5. Han kunne jo ikke ta den pga. løpsle F7, og dronningen hadde røket, så da kan vel kanskje bare slå den. Dronning G3.
Her trenger jeg en plan. Hvis jeg flytter på den, så tror jeg svart er ganske fornøyd fordi løperen hans på C6 våkner opp. Så det tror jeg ikke skal gjøre. Kanskje bare tårn G1, plassere den mot den svarte kongen i noen stillinger. Trekke løperen hit. Kanskje tårn D6, true på C6. Hit, kanskje. G6 tror jeg ikke var et lurt trekk, fordi når jeg slår her, så sliter han vel med hva han skal ta tilbake. Han kan aldri ta med G-bånd, for da er det matt på G8, og hvis han tar med E-bånd, så tar jeg igjen, og han mister bare materiell. Men han B8 er også en uheldig bukk, fordi etter springer slår E7, så taper han partiet. Kan vi slå mellom på G6? F5 ser jo fristende ut. Bare åpne opp løperen på A2. Kan ofte bli et monster hvis den diagonalen her åpner seg. Så kanskje bare kjøre på med F5. Eller spille G4, G5. Mange fristende valg. Kanskje bare invitere alle brikkene til festen med tårnet 1, og så kjøre på. Ta tårnet. Her dekker den. Jeg kan jo for eksempel doble, og det sluttspillet her er et mareritt for svart, fordi han står veldig, veldig passivt og har ingen plan. Jeg kontrollerer D-linja, og han har en del svake bønder, og jeg har veldig, veldig sterk springer på C5, ikke minst. Her er jeg ikke helt fan av stillingen min. Løper F6, også et bra trekk. Tror noen slår på B4, og jeg kan ikke slå igjen. Så svart står veldig fint her, tror jeg. Jeg tror jeg må spille A3 for å prøve å slå igjen med A-bonden. Her tror jeg jeg burde stå til vinst. Tårn G1. Veldig vanskelig for han å komme ut av bindingen, og det står bonde over i tillegg. Så han går dit. Så tror jeg bare kan rokere og spille tårn E1. Tårn E6 ser veldig bra ut. Så planen er senere å spille løpet H3. Og ja, han står enkelt sagt veldig dårlig da. Dit. Kan ikke spille F5 fordi binding der, men kan vel kanskje spille dame E4 eller få med springeren til E4 og true kanskje springe G5. Dit. F3 kanskje og fullt av G4. Den løperen her har ikke så mange felter. Esle F5, uff, det ser skikkelig stygt ut for svart. Spesielt at det springer D5. Veldig fint felt for springeren min. Nå han står helt horribelt. Hit. Tror du springer G5. Dit.
dit, eller? Springer E2 ser greit ut. Så her trenger jeg bare en plan til å hvis jeg truer noe, så tror jeg det er veldig vanskelig for svart å forsvare seg. Jeg er litt usikker på hva beste måte er. Springer B7 ser jo veldig bra ut. Han klarer ikke å forsvare den. Spiller han tårnet A8, henger det på C6. Her vinner bare F5. Han truer kanskje der. Jeg kan gå dit. Så han tar der, så tar jeg den. Og så spiller jeg løper D5, og så vinner jeg dronningen. Han truer der, da forsvarer vi den. Ja, svart står nok fortsatt fint her. Jeg tenkte å prøve dronning A6, kanskje. Truer løper slo B5, spiller på litt feller. Noe må jeg jo prøve å skape. Ta med B-bonden, eller ta med springeren? Tror jeg liker bedre å ta med B-bonden, for da åpner jeg opp for tårnet mitt. Her løper G7, og så er det matt i neste med dronning H8. Jeg så han veldig fort. Den trusselen der var ikke mulig å få til, men springer D4. Det var kanskje litt bedre. Truer på C6 nå og springer E6. Slår han, så har jeg løpet her i hvert fall. Svesve sier han bukka. Litt usikker på hvilket parti det var, men truer kanskje der. Dekker vi det. D6 ser bra ut. Truer på E7. Føles ut som det her burde være veldig bra for hvit på et vis. Kongen hans er jo midt i sentrum, og han har ikke fått rokert. Frister bare å ofre seg vill, så jeg kommer bare til å gjøre det.
Så slår der. Kanskje han slår på B2. Føles ut som jeg burde stå veldig bra uansett, men slår han på B2, så gir jeg blaffen i det. Spiller tårnet igjen, og så har vi kompensasjon. Så han truer kanskje den. Tror jeg kan ta den bonden. Dit og prøve å få springeren til E6 ser jo ganske bra ut. Og en Namdalseid. Jeg vet ikke hvilket parti var det. Jeg husker faktisk ikke hvilket parti det. Det er kanskje det partiet jeg har vunnet. Tror der. Vi får vel dekke det. Løp i G4 er en bok. For når jeg heter E5, så kan han slå på E2, men da slår jeg på F6. Og ja, slagvekslingene er i hvit sin favør i hvert fall da. Jeg hadde faktisk det her i et parti en gang. I lyn. Og svart spilte løp i G4, så det er en ja, kjent bok. Skal du spille Title Tuesday? Det er planen. Midnight Fox. Hvis jeg rekker det. Nå må jeg på en måte bevise noe her. Jeg vet ikke hvor bra offeret var, men bare følte at jeg burde ha kompensasjon. Så starte med den. Kan ta den nå hvis jeg er grådig. Ser ikke grunnen til å ikke ta den. Så da gjør vi det. Føler jeg må stå bra her, men jeg vet ikke helt hvordan. Dame D4 funker sikkert. Og her ser det logisk ut å kjøre på med F5, prøve å åpne opp, fordi jeg har løpbare, og løperen på B3 kan bli ganske farlig. Går dit.
Her står jeg, ja, bonden over, og springeren på B6 sliter litt etter torsk D6. Det er ikke så mange felter å gå til. Jeg tror jeg må til A4, men det ser ganske dårlig ut. Hvis jeg går hit, så sorry, hvis jeg går dit, så tror jeg svart kan gå dit og forsvare begge offiserene. Så ikke så lett. Det springer jeg fint. Det hadde jeg faktisk ikke sett. Det er ganske lurt. Nå får han i hvert fall bytta løperne, så det er jo hans favør. Men jeg står fortsatt bonde over, så det burde jo stå. Og der booka jeg en offiser. Det var veldig dumt. Han kan bare slå på C6. Det var skikkelig idiotisk spilt. Ja, det så han veldig fort. Selvfølgelig. Må vi bare håpe på et mirakel. Her kjører vi på. Her, ja, veldig tvil over komposisjonen min her. Egentlig er jeg vaffel offiser, men jeg vet ikke hvor ja, hvor komposisjonen er. Hit kanskje, og prøve å spille G4. Den. Også, det står bare til tap etter å ha booka offiser. Så ja, får bare fortsette å prøve på noe, men det var dumt. Jeg må få opp farta også. Jeg begynner å få dårlig tid og ja, mange partier igjen. Så det har gått. Det ser dårlig ut nå.
Ja, det her er nok bare tapt. Skibukk fra, ja, fra en veldig god stilling, men ja, det var Tårn D4-trekket var veldig unødvendig. Ja. Ikke så mye å gjøre med det. Jeg tror han også spiller konge F6, og sannsynligvis er det remis. Flytter jeg løperen, så bytter han tårn, og det er ulike farger løpere. F5 så veldig rart ut. Tillater jo den, men han kan flytte kongen hvis jeg gjør det. Så det er kanskje ikke så lett. Nei, da vet jeg ikke hva jeg skal gjøre. Prøve å gå hit, kanskje. Her booka jeg et tårn, faktisk. Ja, nå vet jeg ikke hva jeg holder på med. Jeg må rett og slett bare prøve å spille fort der. Ikke så mye tid til å snakke. Jeg holder på å tape på alle brett. Ja, her er det bare tapt.
Dessverre. Den kan vi gi opp. Jeg har plutselig fått en dårlig tid på alle brett. Jeg vet ikke hvordan jeg klarte det. Blir flagga overalt nå. Du taper her òg, kanskje. Kanskje at alle spiller også veldig fort. De vet at jeg har tidsnød, så ja, tap på tid, dessverre. For å være ærlig, vet jeg ikke hvordan jeg fikk så dårlig tid i alle brett plutselig. Men er det min egen feil at jeg ikke har vært våken? Tydeligvis. Skulle man gjerne hatt litt tilleggstid. Ja, jeg har faktisk ikke sjans, selv om jeg vinner dronning der og står bare til vinst, men det hjelper ikke så mye. Autosyklusen er heller ikke så bra for meg, tror jeg. Prøv å få ett poeng her, i hvert fall. Okay, så to partier igjen. Prøve å overleve på de to. Hvis jeg tar dem, så klarer jeg i hvert fall 6-6. Det er veldig imponerende.
Det er min egen feil at jeg ble flagga. Jeg spilte for treigt og snakka for mye, så fortjent straff. Prøve å vinne de to partiene vi ikke taper på tid, i hvert fall. Her føles det ut som det burde bli matt. Oi, jeg må virkelig spille mye fortere. Det er dårlig. Prøver å ikke ta på tid på denne òg, men ja, stillingen er ikke så mye å skryte av lenger. Det har rota. Ja, ta på tid her. Den autosyklusen ødelegger ganske mye. Der ser du 1500 styrker kommer fram, Felix. Det var dårlig. Ja, fikk plutselig dårlig tid på alle brett. Skjønte ikke hvordan det skjedde, men ja, bra spilt til folk i hvert fall. Ja, simultan nummer to ble ja, en katastrofe pga. tidsnøden, men sånn kan det gå. Får skjerpe meg til neste gang. Men takk for alle som så på, og alle som spilte. Så håper jeg å kunne spille simultan igjen snart. Vi snakkes, folkens. Da
Da må jeg stikke. Ok, takk alle sammen. Ha det.